ingen måte noen taler som vi har hørt her i kveld. Derfor vil jeg gjerne ha et annet innslag. Jeg kan dessverre ingen annen instrument enn blokkfløyte. Det er fantastisk hvis du kan det. Men til gjengjeld så er jeg sabla god på blokkfløyte. Jeg kan bare en sang på blokkfløyte, og det er alle merkelige ting ikke Lisa gikk til skolen. Ingen annen kan hete. Men jeg tenker at jeg vil gjøre et forsøk til lære for å bruke på det. Den er lånt. Da får vi heller gjøre noe jeg tror jeg kan. Det var bra. Du må skru opp. Og så får vi begynne på nytt igjen. Skru enda mer opp. Jeg vil nå fortelle en ting og to om deg og om det lange vennskap jeg har hatt med deg. Vi har kranglet, vi har åpnet opp og vi har lett så pusten stopper opp. Oh, kjæresten øver. Du sitter og gløver. Tenk at du gifta deg. Her fra barnehagen så har du vært min venn. Det var ikke alltid ok når du beit igjen. Det er lenge siden Bonnie Tyler var kul. Da vi var uenige, du sa hun var en kul. Du er tilgitt, vi er voksne nå som er nå. Tida gikk så fort. Kjæresten øver. Du alt den behøver. Og jeg glad i deg. Som en støtte når en trenger en venn. Keep it up, girl. Jeg fortsett med den. Altid om tanke. Mange klemmer du sanke. Tvers igjennom god. Altid til stede. Det er sann glede. Ei, du kan stole på. Der du sitter og stråler for et langt og lykkelig liv sammen med Håvard din. Måtte ekteskapet bli like fantastisk som det du er. Brud og brud, kom.